Ja, da kan vi ønske velkommen til Nettavisens direktesending nå i morges. Det gjelder selvfølgelig krigen i Ukraina, som vi følger ganske tett. Vi har en framstående gjest med oss i dag, Cecilie Hellestveit. Velkommen til deg. Tusen takk. Du er forsker ved Folkerettsinstituttet. Og grunnen til at vi har ønsket at du skulle komme til oss i dag, det er det at i går så vedtok regjeringen å sende våpen til Ukraina. Og da mener du som folkerettsekspert at vi har stilt oss selv i en litt annen situasjon. Fortell. Det å sende våpen til andre land er jo noe Norge har drevet med veldig lenge. Og det er jo ikke noe uvanlig at vi sender våpen til land som trenger våpen. Og det er gjerne land som er i krig. Men i Norge så har vi hatt en tradisjon siden 50-tallet, siden 1959, om at vi ikke eksporterer våpen til land som er i krig. Altså det som er situasjonen for Ukraina. Og grunnen til det er at under den kalde krigen så lå jo Norge midt mellom Sovjetunionen og USA, som en sånn lefse midt imellom. Og hvis det var kriger i verden, så var alltid begge to involvert på hver sin side. Og hvis Norge gikk inn og ga våpen til den siden som amerikanerne støttet, da, så risikerte vi at Sovjetunionen tok det ut her hjemme, fordi vi kom i en litt annen folkerettslig posisjon. Og det er det vi har gjort nå. Mm-hmm. Og dette her er regler som er litt annerledes enn de vi er vant med å tenke på. Vi er vant med å tenke på at hvis vi skal eksportere våpen, så må vi passe på at våpenet ikke kan havne i feil hender hos Al-Qaida eller terrororganisasjoner, og så skal det ikke eksporteres våpen til land som bruker det i strid med folkeretten, som Emiratene og Saudi-Arabia har brukt det i Jemen, for eksempel. Så det er sånn vi er vant med å tenke på dette med våpeneksport. Mm. Men når et land er i krig, så er det rett og slett våpen som er det militære virkemidlet de trenger for å bekjempe den invaderende fienden da, i dette tilfellet her. Og det gjør at når du eksporterer våpen, så kommer du i en litt annen situasjon. Da kan du ikke lenger si at vi er ikke med i denne krigen. Du blir ikke part. Ikke sant? Vi blir ikke noen krigførende nasjon av å gjøre dette, men vi kommer i en sånn mellomposisjon. Og fordi vi har en felles grense med Russland, og den ligger, ikke sant? Vi har en stor, lang kystlinje, som på en måte går butt i butt med Russland, og så ligger vi like ved siden av den store nordflåten til Russland, så er det klart det er litt sensitivt for Norge å si at vår suverenitet har nå ikke kanskje helt den samme posisjonen som den pleier å ha til vanlig. Og det er en risiko involvert her som vi ikke er vant med å tenke på. Faktisk så er det en høyere risiko enn når vi sendte jagerfly til Libya, eller når vi sendte soldater til Afghanistan. Ja, for Libya har ingen sjanse til å gå til mot, og da har noen mottiltak. Det du sier er at Norge blir en slags medkriger, og at dette, når vi sender våpen, så er det ikke lenger symbolpolitikk. Det er riktig. Dette er en situasjon hvor det vi gjør er å ta side i krigen som foregår mellom vårt naboland og et land som er litt lenger unna, men som fortsatt er ganske nært. Og så sier vi tar side. Grunnen til det er at dette er en aggresjonskrig fra Putin. Han har brutt FN-pakten og maktforbudet. Men FN-sikkerhetsråd funker jo ikke, fordi det er en vetomakt som har brutt FN-sikkerhetsråd. Og det som er situasjonen her er at folkeretten, det er jo ikke institusjoner eller domstoler som sannsynligvis kommer til å ta dette oppgjøret. Når FN-pakten er brutt, så er det kanonene først og fremst. Altså det er krigsvirkemidlet som først og fremst skal gjenopprette det. Så Ukraina har selvforsvarsrett, men alene så klarer de ikke dette, og da må andre stater komme igjen for å statuere eksempelet overfor Putin. Du kan ikke bruke militære virkemidler på den måten der i Europa i det 21. århundre. Så det er liksom den kampen, og i den kampen så har Norge nå valgt side, ikke bare gjennom å stå i FN og si det, men gjennom å gi militær bistand. Men vil dette da si at Putin på en måte nå vil ha en slags legitim rett til å gjengjelde, for eksempel ved å ta Svalbard? Det kommer helt an på hvordan dette her spiller seg ut, vet vi ikke. Det kan godt hende at denne krigen forblir begrenset til cirka det ukrainske territoriet. Og det er klart, da får det ikke noen effekter hos oss. Men det er mange scenarier. Det er ingen forunt å vite hvordan dette her fortsetter.
Og hvis du får en eskalert situasjon som beveger russiske militærkapasiteter opp mot Nordflåten som kommer nærmere den norske grensen, hvis russerne bestemmer seg for en offensiv cyberkampanje, for eksempel, eller hvis den trekker ut, så blir krigen annerledes. Og det da egentlig at dette her er farlig. Mm. Det vi snakker mye om nå liksom, du part, du deltaker, du medkriger, du nøytral? Ikke sant? Og nøytralitet, det kan bety så mangt. En ting er nøytraliteten som Sverige har hatt i mange, mange år, det har vært en sånn status. Ikke sant? Vi er ikke del av en allianse. Det er en form for nøytralitet. Den nøytraliteten vi snakker om nå, det er ikke noe du sier. Sant? Norge har jo ikke sagt vi var nøytrale frem til vi bestemte oss for å levere våpen. Da er vi ikke lenger nøytrale. Det er en sånn automatisk ting. I det øyeblikket det er krig, og FN-pakten eller FN-sikkerhetsråd er satt ut av spill, så er det de gamle reglene som gjelder om nøytralitet. Og det er ikke reglene for krigføringen, men det er reglene om hvordan andre land som ikke er med i krigen har beskyttelse for sin territorielle suverenitet, altså på en måte beskyttelse for norsk territorium og norske interesser her hjemme. Men har dette overhodet noe betydning? Altså, Putin er jo en krigsforbryter. Han har gått til krig en helt ubegrunnet, ut fra vårt synspunkt, at det er en helt ubegrunnet krig, og har forbrutt seg mot alt som heter folkerett og sånn der. Vil ikke han bare gjøre det han vil uansett? Nei, for så enkelt er det ikke, skjønner du. Putin er jo en folkerettsjurist faktisk, og han er ganske god på å operere akkurat på en slik måte at han kan argumentere med at han har rett folkerettslig. Han vet at i det øyeblikket han sier at nå gjelder ikke FN-pakten lenger, så er han ekstremt eksponert. Han sitter som sjef i det verdens største land, og har en lang rekke grenser som da ville opphøre å bli på en måte respektert. For hvis han sier at FN-pakten ikke gjelder lenger, så kan alle land på en måte begynne å forsyne seg av hans territorium. Så han er nødt til å forholde seg på en måte innenfor enkelte rammer. Sant? Og det som har skjedd i Ukraina, det er, der har han noen argumenter som ikke kan helt ses bort ifra. I Norge mener vi at dette her er et klart brudd på FN-pakten, det er aggresjon, men det er ingen som autoritativt har slått fast det. Det betyr at det er hver enkelt stat som må ta stilling. Kina har ikke enda, nå er det en bevegelse i Kina, har foreløpig ikke sagt at dette her er en aggresjonskrig. India har ikke sagt det, araberstaten har ikke sagt det, Tyrkia og Israel har sagt at dette er et folkerettsbrudd, men vi velger å være nøytrale og ikke ta stilling i krigen allikevel. Sant? Og det gjør at det er en sånn kamp om verdens stater og hvor de skal havne ned på her. Og det er viktig å forstå, fordi litt av faren med det som skjer i Ukraina nå, det er at Putin, hvis Putin blir så isolert at han mister alle disse andre landene som har valgt å ikke bryte med Russland, hvis de bryter allikevel på grunn av den måten denne krigen føres på, så er vi i en helt annen situasjon. Ikke sant? Så spørsmålet handler på den ene siden, hva er det som skjer militært i Ukraina? Og på den andre siden så handler det om hvilke stater er det som fortsatt står på en måte uten å ha snudd Russland ryggen. Når du hører på mediedekningen i Norge, så får du inntrykk av at hele verden er imot Putin. Det er ikke helt riktig. Fordi frem til veldig nylig, så har mange av de store statene i Asia, de som er medlemmer av Shanghai Cooperation Organization, som også har liksom en sånn militær dimensjon, hvor Russland er med, og Kina og veldig mange av de store asiatiske landene, de har tatt en mye mer sånn, ja, men dette er en europeisk krig. Vi kan ikke la våre egne interesser på en måte settes i spill på grunn av det. Og det samme er i Midtøsten. Der har Russland en veldig viktig posisjon. Der har de sagt, nå har det også kommet krig til Europa, men det kan ikke gjøre at vi på en måte setter våre egne nasjonale interesser over styr. Amerikanerne var i Gulfen, i Saudi-Arabia, en uke før invasjonen, og ba styresmaktene der om å bryte OPEC-samarbeidet. Fordi at i praksis så har du et OPEC-plus-samarbeid som gjør at Putin og MBS, de fastsetter oljeprisen i verden. Det er et veldig sånn nært samarbeid der, som gjør at de kan kontrollere oljemarkedet. Og amerikanerne ba Saudi-Arabia om å bryte.
Og det har på en måte Saudi-Arabia sagt at takk for tilbudet, men nei takk, fordi det våre interesser vi forvalter gjennom dette samarbeidet med Russland, og det har vi tenkt å fortsette med, selv om dere har en krig i Europa. Ja. Men dette her virker jo veldig komplisert, kanskje for komplisert for vi som ikke er jurister. Men hvis jeg forstår det rett, så det du sier er at, at den folkeretten som litt, er litt svevende, og som kan være litt vanskelig å forstå og være vanskelig å tolke, den har en stor betydning for hvordan da andre land enten støtter eller ikke støtter eller er nøytrale. Og det kan da igjen få stor betydning for oss. Men har dette da, for å bringe det helt konkret, er dette her, har dette så stor betydning at du ikke vil at vi skulle sende våpen til Ukraina? Jeg har ikke noe standpunkt i det i den saken, fordi jeg snakker ikke på en måte for å si at det ene er riktig eller galt. Jeg ønsker bare at folk skal forstå hva det betyr. Fordi dette betyr noe annet enn det vi er vant med. Vi er vant i Norge med å sende av gårde masse penger til bistandsprosjekter i andre land. Vi sender av gårde militært materiell. Vi sender av gårde fly til å brukes i krig. Vi sender av gårde soldater. Men det får ikke virkning her hjemme. Det skjer der ute. Ja, det er viktig. Det er en slags symbolpolitikk, fordi vi betaler ikke noen pris her hjemme. Denne beslutningen her, den er av en annen karakter. Den setter oss selv i risiko. Ikke sant? Det er en ganske høy risiko, fordi det er Putin som egentlig bestemmer hva han skal gjøre med denne risikoen som vi har eksponert oss for. Og det er en enda høyere risiko, ikke sant? Ja, for da kan han si at Norge har levert våpen til Ukraina som blir brukt mot russiske soldater. Dermed har jeg rett til å forsvare meg ved å gå inn og ta en del av Finnmark. Ja. Og hvis landterritorium eller sjøterritorium, men ta i betydningen å okkupere, er ikke relevant, ikke sant? Nei. For det ville være et angrep på Norge. Men suverenitetskrenkelser, å bruke båter inn i norsk sjøterritorium, gjøre ting i norsk cyberdomener, for eksempel, eller i det norske på en måte, digitale domenet, hvis det har en link til Ukraina, ikke sant? Det må være en link til den krigen mellom Russland og Ukraina. Så det er ikke en helt sånn free for all, men det er helt nederst i den eskaleringsstigen. Mm. Men det er en del sånne situasjoner oppe i nord, hvor russerne i en del situasjoner kan komme i en situasjon hvor de ønsker å bruke dette som et argument. Men igjen, det er det som er utgangspunktet for at vi gjør dette. Ikke sant? Vi sier at dette er en risiko som vi er villige til å ta, fordi noen må håndheve maktforbudet, og det må skje nå med kanoner, altså med hjelp av militært materiell som vi gir til Ukraina, slik at de blir i stand til å forsvare seg. Og for oss så er det en avveining mellom en høy eller økt risiko på kort sikt versus en økt risiko på lang sikt. Mm. Så det er det som er dilemmaet, ikke sant? Men den form for deltakelse i militær aktivitet som vi er vant med, som ikke har noen liksom, egentlig effekter for Norge, det er ikke det som skjer her. Dette her får en effekt altså, for Norge. Men er ikke vi likevel beskyttet av NATO og av EU? Altså vi stiller oss solidarisk. Vi gjør det som NATO gjør og det som EU gjør. Og NATO, hvis Putin skulle true Norge, så vil jo NATO komme til oss unnsetning. Det kommer litt an på situasjonen. Fordi det vi må huske på er at i enkelte situasjoner her, så risikerer vi en eskalering til en veldig mye større krig enn den vi har i dag. Og hvorvidt man velger å gå dit, det er ikke noe som Norge kan bestemme. Sant? Og det vil komme an på situasjonen. Jeg prøver ikke å si at ikke NATO-pakten gjelder. Den gjelder. Sant? Mm. Hvis Russland angriper Norge, for eksempel kommer med tank over grensen og sier nå skal vi liksom ha en buffersone i Finnmark, da er NATO-pakten utløst. Ikke sant? Det er ikke det som er problemet, fordi at da er det en ny situasjon mellom Russland og Norge, som ikke har nødvendigvis noe direkte med Ukraina å gjøre. Men hvis det er en eskalering av den krigen mellom Ukraina og Russland, som på en måte brukes mer og mer mot nord, hvor du bruker kapasiteter opp mot den norske grensen til å krige, da er vi en annen situasjon enn vi pleier. Så det får en effekt at vi har valgt å sende våpen til et land i krig. Og dette var grunnen til at vi hadde dette vedtaket under den kalde krigen, fordi man ønsket ikke at Norge skulle eksponere seg for sånn stormaktsspill. Mm. Sant?
Men nå har vi valgt å gjøre det likevel, og det er en grunn til at vi gjør det. Ja. Så det er på en måte et slags dilemma Norge har kommet i, hvor vi må, dette er et valg mellom litt sånn pest og kolera. Ja. Jeg skjønner i grunn at hovedbudskapet ditt er at vi nordmenn, vi skal være klar over hva vi gjør. Og at enkelte ganger så gjør vi ting da som får konsekvenser for oss. Vi skal ønske velkommen til Jon Færseth. Takk. Du har vært med oss før. Du kjenner Ukraina godt, journalist og forfatter. Hva er det siste du kan fortelle om Ukraina nå? Der sitter jo folk og faktisk kjenner konsekvensene av Russland på kroppen. Ja, nei, altså, jeg er jo i kontakt med venner og kjente der nede, og det er jo ganske forferdelig. Altså, de er jo redde for livene sine, og ja, noen har kommet seg ut av Kyiv, andre blir værende fortsatt, noen prøver å komme seg ut. Så det er jo, man føler seg ganske maktesløs, for å si det rett ut, altså, for det er liksom ingenting man kan gjøre for dem herfra. Mm. For å ta det spørsmålet vi da har suttet og diskutert, at både Norge, Sverige, Danmark, Finland, EU nå sender våpen til Ukraina. Blir det oppfattet i Ukraina? Oppfatter det ukrainske folk det? Og hvordan opplever de den støtten? Jeg er vel ikke så litt usikker på hvor mye folk er opptatt av sånn, hvilket land som har sendt støtte akkurat nå, men det er jo klart det at man må jo tro at folk er takknemlige for støtte, selv om det er en del som ønsker seg mer. De ønsker for eksempel flyforbudssone og sånne ting som dette. Men det er jo klart det at de vil jo huske, de vil jo selvfølgelig, de er jo takknemlige for den støtten de kan få, skal vi si det sånn. Og jeg er sikker på at litt mer sånn oppover i beslutningstaket miljøer, så får man jo helt klart med seg hvem det er som hjelper, hvem som ikke gjør det. Mm. Vi sier det. Nei, jeg vil bare si dette med flyforbudssone. For vi er jo vant med at det kan innføres flyforbudssone for å beskytte på en måte mot hærer som kommer for å begå overgrep. Og det er fordi vi har Sikkerhetsrådet. Fordi når Sikkerhetsrådet sier ja, du kan etablere en flyforbudssone, så er alle medlemsland forpliktet til å følge det. De må legge til rette, ikke sant, for at man kan bruke flyterritoriet i landene rundt. Mm. Og egentlig så er det da en definisjon av at dette er en aggressor, det har verdenssamfunnet bestemt, og da må alle føye seg inn der. Det er ikke den situasjonen vi har. Fordi, nei, for nå sitter Russland i Sikkerhetsrådet og veto. Russland er en vetomakt. Og de gangene det har skjedd før, det har skjedd et par ganger før, med at man har brukt på en måte den form for militærmakt mot et land uten hjemmel i FN-pakten, og det skjedde i Kosovo, og det skjedde i Irak i 2003. Men da var det våre allierte som gjorde det, ikke sant? Og det setter jo på en måte både Norge i en annen situasjon, men det gjør at da var det en slags mulighet, fordi det var en klar militær total overlegenhet, sant? Det som er situasjonen i Ukraina er at hvis for eksempel verdenssamfunnet skulle gå inn, eller hvis NATO skulle gå inn og etablere en flyforbudssone, så betyr det at du må engasjere russiske fly på ukrainsk territorium, og da er vi over i en eskalert situasjon, altså virkelig eskalert situasjon. Jo, nå sier jo ikke jeg at jeg går inn for det, jeg sier bare at det er det en del folk ønsker seg. Du får skrive en kronikk i Kyiv Post eller noe sånt og forklare hvorfor vi ikke kan gjøre det. Ja, jeg har ikke sagt at jeg er ikke for eller imot. Nei, jeg forklarer hvorfor det ikke går an, og det er akkurat det samme som syrerne hadde, fordi da satt Russland og blokkerte dette her i Syria. Okay. Det var grunnen til at ikke det skjedde. Syrerne på bakken trodde at de fikk det. De ble massakrert. Ukrainerne er i litt av den samme situasjonen, og det er bare for å si at den flyforbudssonen, den har en så høy omkostning, fordi den vil, da vil vi få en mye større krig i verden enn den vi har allerede nå, som er veldig stor allerede. Og det betyr at den folkeretten, den fungerer slik at nå kan vi ikke gjøre veldig mange ting av de tingene vi kan til vanlig, men det er andre former for risiko vi har nå, som ikke vi er vant med å ha. Men Jon, mener du at ukrainere flest ikke forstår dette, eller synes det er blodig urettferdig? Nå snakker jeg rett og slett ut fra bare sånn noen få personer jeg har vært i kontakt med, så hva egentlig folk i Ukraina får med seg, ikke får med seg, det vet jeg ikke, men man skal vel tro at dette her er et europeisk land, så folk leser vel aviser, eller har i hvert fall gjort det inntil nylig, nå har det vel andre ting å tenke på. Mm. Så de... Altså, men hvor mye de får ikke får med seg, det er ikke jeg den rette til å svare på. Mm. Men hvordan opplever folk i Ukraina, også hvordan er situasjonen? Ukraina er jo et av Europas største land. Det er veldig mange områder som ligger langt, langt fra fronten. Hvordan opplever de det?
Altså, det virker jo som veldig mye av landet nå rammet på forskjellige måter, selv om ok, forskjellige folk, man kan, det jo folk som kommer til landsbyene, og man sier jo det til Lviv, så har man ikke opplevd så veldig mye annet enda enn flyalarm. Men de fleste regner vel med at det kan ramme dem også når som helst. Mm. For det virker jo som Russland nå nesten på, Putin i hvert fall på den at nå at han legger hele landet i ruiner enn å, hvis han ikke kan få det, liksom. Mm. Det jo, det har jo vist at denne invasjonen her har vært fryktelig dårlig gjennomført på veldig mange måter, i hvert fall på bakken. Så nå virker det som man bare kjører på med raketter og bomber for å, se om man kan knuse motstand på den måten. Mm. Men det har jo gått mye, mye senere enn folk hadde trodd dette her. Det har holdt ut nesten en uke nå. Ja. Ja, det har gått veldig mye senere, og det tror jeg har med to ting å gjøre. Det første har selvfølgelig med å gjøre at motstandsviljen i Ukraina har man feilberegnet fullstendig for russisk hold, akkurat som man egentlig gjorde i 2014, når man jo trodde at det skulle bli opprør i hele Sør- og Øst-Ukraina, og at Ukraina skulle bli revet i to, så ble det liksom Donetsk og Luhansk, og det var det. Og selv der måtte man liksom ha inn russiske styrker for å opprettholde det. Så det virker rett og slett på meg som om man fra Kreml har fryktelig dårlig, ja, skal man kalle det etterretning på hva som egentlig foregår i Ukraina. En annen ting er jo det at hele, altså dette her er jo utkommanderte gutter som tydeligvis er utrente og ikke langt fra de, liksom de russiske styrkene man trodde skulle være så, ja, så effektive og farlige. Da. Og så ser det ut som at presidenten, altså skuespilleren, ja, som plutselig tok rollen som han hadde spilt før, at han spilte den rollen som president veldig godt. Har han enorm betydning der han står i liksom ja, grønn t-skjorte? Det tror jeg nok han har. Altså, ja. Ikke bare det at han står i grønn t-skjorte, men sånne ting som at han, liksom, han nekter å dra fra Kiev. Han er tilsynelatende villig til å dø der. Liksom. Altså, dette er jo så klart sikkert en utrolig viktig samlingsfigur nå. Cecilie. Men det er klart, dette her er en helt annen type krig enn de vi er vant med fra de siste årene, ikke sant? Og også enn det russerne er vant med. De har drevet med krig i en del land, eller særlig i Syria, men det er en helt annen form for krig, ikke sant? Dette her er noe du går inn med bakkestyrker og skal og ta over en sivilbefolkning, og den sivilbefolkningen vet at hvis du kommer inn, så er det ikke sikkert at du drar igjen noensinne. Sant? De krigene vi har hatt også nå, amerikanerne var i Irak eller russerne i Syria, så det er klart de kommer fra utsiden, og på et tidspunkt så forsvinner de igjen. Sant? Her er det jo det er enten så kjemper du nå, eller så er det ikke sikkert at du kommer til å ha et land i fortsettelsen. Så det er klart det er en sånn eksistensiell dimensjon ved det som skjer i Ukraina, som gir folk en helt annen på en måte moralsk, og de gir folk en styrke som man vanligvis ikke ser i det hele tatt i et vanlig sivilt samfunn i fred. Det var jo det, jeg var jo så på territorialforsvaret i Ukraina trene for noen uker siden. Altså folk som trener frivillig som et slags heimevern, om du vil da. Og som er liksom helt vanlige folk, altså det er folk som deg og meg, og som bare ville få litt basisk militærtrening i tilfelle med invasjon, fikk da trening av veteraner. Og det de sa var jo det at dette er landet vårt, vi har ikke noe sted å trekke oss tilbake til. Mm. Så ja, det var jo også, det er også det, den mentaliteten som da oppstår, den er annerledes enn de krigene vi er vant med nå. Mm. Israelerne har jo hatt et par sånne kriger hvor du også har hatt en helt beskrivelig størrelsesforhold, men hvor man allikevel har klart å holde stand og kjempe på en god måte, fordi du har en helt annen eksistensiell frykt som er reell da, for ditt samfunn, og det er klart, da er vi over i det som er en form for krig igjen da, som ikke vi er helt vant med, fordi det er andre dynamikker som settes i sving altså. Mm. Og igjen, for russisk hold har man tydeligvis vært fullstendig uinformert, fordi man har jo trodd man skulle bli mottatt som befriere, og vi ser jo til og med nå i forgårs var det vel, at i Berdjansk, ikke sant, så kommer folk ut og demonstrerer mot soldatene som rykker inn. Mm. Så, og det er russisktalende folk. Det er russisktalende folk, ja. Ja. Jon, du var jo inne på det med den russiske moralen i den russiske hæren. Du, Cecilie, jeg vet du har stått ansikt til ansikt med den røde armé før du, personlig.
Du, ja, jeg har blitt skutt på av den røde armé. Jeg har fått en russisk tank invadere min hage, og der ble den stående i 2 uker, og jeg har vitnet russiske soldater voldta kvinner på andre siden av gaten. Så jeg har hatt et veldig nært møte med en russisk armé. Jeg var utvekslingsstudent i Sovjetunionen i en russisk bydel i Baltikum i 1990-91, og da kom det inn forsterkninger. Dette her var liksom hovedkvarteret til den vestlige delen av den røde armé. Det var jo den røde armé, det var den sovjetiske herren, ja. Men der var det først og fremst russiske soldater som var inne i 1990-91, hvor man på en måte forsøkte å holde sammen dette sovjetimperiet, da, om du vil. Og det er klart, det er den russiske herren i dag er annerledes enn det sovjetherren var, men det er en annen form for her, tror jeg vi kan si, enn de vi er vant med fra NATO-land. Ja, i Baltikum, sier du. Hva slags land snakker du om? Det var i Riga, i Latvia. Og det er jo et av de landene som nå er kommet inn i å føle seg trygge for Russland. Ja, de, så fort de fikk muligheten, så forsøkte de å komme seg vestover for å få beskyttelse. Og det er klart, på alle mulige tenkelige måter, NATO, EU, hvem som måtte ønske å hjelpe dem mot å på en måte få sett opp en vegg mellom baltiske stater og Russland, de var velkomne. Men det er klart, det som er utfordringen er jo selvfølgelig, og det er jo litt av problemet også i Ukraina, at den sovjetperioden innebar jo at en del russiske befolkningsgrupper ble på en måte plassert rundt. Ikke sant? Det er noe med den befolkningssammensetningen mellom russere og ikke-russere som har vært problematisk. Ikke sant? Og det er klart, jeg tror nok kanskje at man forutsetter noen ganger at støtten i den befolkningen er annerledes enn den kanskje er. Ikke sant? Og verden er et helt annet sted nå enn den var under Sovjetimperiet, selv om det Putin på en måte driver med er også litt sånn imperie. Altså ikke bare litt, det han erklærte den dagen han i denne talen før han gikk til invasjon var jo på en måte å si at ok, hvis du skal på en måte fjerne sovjettiden, så er vi tilbake på det russiske imperiet. Er det det dere ønsker? Så altså, det er jo det er en litt komplisert situasjon i hele den tidligere sovjetområdet enda, som jeg tenker at Kreml på en måte spiller på så godt de kan da. Bortsett fra en viktig ting, altså forskjellen på Baltikum og Ukraina her, er jo det at i Baltikum så har du en russisktalende befolkning som stort sett kom dit etter 2. verdenskrig, og i 1991 så var kanskje ikke de fleste født der engang. I Ukraina så har du en russisktalende befolkning i øst og sør, og til dels også i Kiev, som jo ja, altså, noe av det skyldes jo selvfølgelig språkendringer og språkpolitikk i Sovjetunionen. Men poenget mitt er at dette er ikke innflyttere. Dette er folk som, håper å si, alltid har bodd der. Det er den store forskjellen. Og det er jo ikke slik i Ukraina at språk og nasjonalitet henger sammen. Du kan godt være russiskspråklig og likevel være ukrainer. Det blir litt som, altså, det er litt som nynorsk folk har skulle sagt at vi var dansker fordi vi, ja, så Jeg er helt enig i dette, men det er klart Putin bruker jo dette med russiskspråklige, som finnes åpenbart i disse tidligere Sovjetunionen-republikkene, enten som følge av sovjetifiseringspolitikken, som handlet om å plassere russere for å kolonialisere egentlig. Ja. Og så er det de områdene som, hvor du har naturlige russiske befolkninger som går langt. Og så er jo en del av det selvfølgelig et resultat av språkpolitikk i Sovjetunionen, der ukrainsk språk jo i praksis ble undertrykt, eller i hvert fall veldig nedprioritert under russisk. Og selvfølgelig også, ja, noe av det også et resultat av Holodomor, ikke sant? Masse ukrainere sultet ihjel, og da kom det russere inn i stedet. Men dette er interessant, fordi det er en sånn link til folkeretten her, sant? For folkeretten i våre dager, den sier de statsapparatene, altså de statlige grensene vi har, de skal ligge fast. Ja. Ikke sant? Hva slags språklige linker du har, hva slags historie du har, det har ingen betydning. Og det har i hvert fall ingen betydning i forhold til hva slags rett du har til å bruke trussel om militærmakt for å få politiske innrømmelser fra et annet land om å avstå territorium. Og hvis ikke du får det, så invaderer du landet. Åpenbart kan man ikke drive på den måten der å bruke militærmakt. Fordi da er vi plutselig, hvis man på en måte lar det etablere seg for store militærmakter, så er vi plutselig tilbake igjen på før Første verdenskrig. Men dette har jo Russland gjort i Ukraina siden 2014, siden den folkerettslige annekteringen av Krim, for det første, og siden de begynte å føre krig i Donetsk og Luhansk ved hjelp av disse her
to proxy-republikkene sine. Ja, det har du rett I, men da forsøkte på en måte Putin å gjøre det på riktig måte, ikke sant? Denne avtalen. Riktig. Ja, men fra 1975 så står det Ukrainas grenser kan bare endres gjennom, med fredelige midler, sant? Ja. Og så spørsmålet, hvordan skal du få det til? Jo, hvis du får en folkeavstemning. Så det var jo på en måte et forsøk på å gjøre det, men så vi alle enige om at det var lureri, sant? Det var ikke... Du kan ikke stå med på en måte militære pressmidler I bakhånd, fordi da det ikke fredelige midler lenger. Så det jo på en måte... Men det ikke slik at Putin bare valser I vei uten å ta hensyn til folkeretten, fordi det han ønsker jo at Krim skal bli en del av Russland. Ja. Og hvis han ikke får aksept for det I folkeretten, så kommer det aldri til å bli en del av Russland. Så Putin kan ikke på en måte bare si takk og farvel til folkeretten, fordi løsningen hans ligger der. Nei, men nå kan du si at I åtte årene så har vi snakket litt mye om Krim, og vi må du kanskje også snakket mer om det, om krigen I Donetsk og Luhansk, som jo også har vært Putins prosjekt. Vi kan I hvert fall oppsummere at Putin en forfengelig fyr. Han rir med baris på hest, og han også opptatt av at det skal se riktig ut fra folkeretten. Vi skal runde av helt til slutt. Nå vi vel på dag 6 I denne krigen. Øker optimismen på en måte at dette kan få en bra slutt jo flere dager som går? Jon først. Det jo umulig å si, altså for det første, så på den ene siden så virker det jo som om Ukraina klarer å holde stand nå, og dette her jo en enorm bekostning, det en enorm kostnad for den russiske hæren dette her, det jo, de var jo neppe forberedt, nå ikke jeg noen militærekspert, men jeg ville tro at de var neppe forberedt på at det skulle bli en så langvarig operasjon som det her. Så du litt så dette begynner nok å gå ganske hardt på de samtidig, så igjen, det neppe grenser for hva Putin kan finne på å sette inn der, av hardere angrep, av flere styrker, nå jo Hviterussland inne også. Mm. Så, og jeg tror det vanskelig for han til å gjøre tilbaketog nå. Altså. Ja, Cecilie. Jeg bekymret for kombinasjonen av to ting, og det ene at han går seg fast, at han blir stående som militært og ikke kommer videre, og må da på en måte offre flere og flere av sine egne, samtidig som han blir mer isolert internasjonalt. Han har ikke vært så isolert internasjonalt fra øst og fra sør, men der pågår det nå sterke kamper om å få store land som Kina eller Pakistan, India og andre til å ta posisjon mot han på en mye klarere måte. Og hvis det skjer samtidig, da har vi på en måte Putin presset inn I et hjørne, og hva han gjør da, det vil ikke... Kina ha en nøkkelrolle her? Altså hvis Kina nå går inn og sier at nå det nok? De vil ikke si nå det nok. Nei. I det øyeblikket Kina sier at dette et brudd på FN-pakten, og vi vil ikke støtte dette lenger, dette tar vi fullstendig avstand fra, da Putin I en annen situasjon. Mm. Det man som jo skummelt dette her, jo det at Putin åpenbart selv, tror jeg da, åpenbart selv tror på disse påstandene her, at dette en krig mot vestlige undergraving I forskjellige land. Han tror at det Vesten som har tatt makten I Ukraina, akkurat som han tror at vi stod bak den arabiske våren, vi stod bak Ukraina I 2004, Georgia 2003 og så videre, at vi også forsøker å ta makten I Russland. Det tror jeg han oppriktig tror, og det gjør at han kan bli veldig farlig også for sine egne skulle bli mye oppstand I Russland. Eller? Ja, jeg tror jeg helt enig I det. Det vi I alle fall da håper at vi ikke vil oppleve, det en ny gal mann I en bunkers. Og med de ordene så takker vi for følge du som har fulgt med. Takk til Jon Færseth og Cecilie Hellestveit. Hjertelig takk for at dere var med oss.